Hvor har du gjemt pengene? Hvor har du gjemt pengene? Hvor har du gjemt pengene? Den deilige duften av parfymen hennes hang igjen i luften lenge etter at hun hadde gått. Den deilige duften av parfymen hennes hang igjen i luften lenge etter at hun hadde gått. Den deilige duften av parfymen hennes hang igjen i luften lenge etter at hun hadde gått. Jeg kommer med en gang. Jeg kommer med en gang. Jeg kommer med en gang. Og hva så? Og hva så? Og hva så? I år skal vi kjøpe oss hus. I år skal vi kjøpe oss hus. I år skal vi kjøpe oss hus.